Please, you're in my traffic. Yeah. Hei alle sammen! Nå vi I Kolkata. Hei, Simon! Nå skal vi gå hjem I dagen. Vi har sånne tut-tut-tut-tut-tut-tut-tut. Det bare... Vi sier tut-tut-tut-tut-tut. Hele tiden nå får vondt I ørene. Du låter sånn ting, pappa. Ja, nå kommer jeg hjem, så du kommer til å komme. Og den skal få vondt I ørene. De små heter? Nei. Det en babytaxi. Den taxi, det var en babytaxi, for den de så små. Og der står den politimann og dirigerer trafikken. Ha, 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 ha.